Ja, Jakob, da har vi spilt mot russiske Krasnodar. Har vi tapt 2-1. Det ble en strevsom kamp da vi hadde en lite ball i periode, men vi tar jo med oss en del likevel. Absolutt. Vi møtte et vanvittig godt lag. Så vi fikk jobbet defensivt i dag. Vi fikk ikke hatt kul så mye som vi kanskje ville ønsket, men vi var tross alt en mann mindre også, i andre omgang nå. Men vi gjorde en god jobb her i andre omgang, synes jeg. Og vi visste jo at det ble en forsvarskamp, og så blir det jo ikke lettere når vi spiller med en mann mindre. Lenge spilte vi en time? Nei, det blir absolutt ikke lettere i hvert fall. Men vi møtte et vanvittig ballsikkert lag, så det var høy klasse på mange av spillerne der ute på. Geir, vi tar med oss mye fra dette her. Jeg synes enkeltspillere er gode, og vi klarer å ha en sterk lagmoral gjennom kampen når vi blir kjørt i perioder. Ja, det er det som jeg sitter igjen med, foruten at vi faktisk også klarte å skape en 2-3 gode målsjanser i andre omgang. Men lagmoralen, den er upåklagelig. Det var veldig godt å se. Også lurt trekk av Tor Ola og hans medtrenere om å sette inn en ekstra midtstopper. Og det som kom, det var skudd, og det håndterte bygget på en ypperlig måte. Det hjalp for dere når du fikk inn Kim og Sætre der, så ble vi litt mer komprimert og gikk ned en femmer. Ja, vi fikk litt mer balanse, skulle jeg til å si. Men samtidig før vi gjorde bytten, så syntes jeg vi klarte å holde mer på ball enn det vi gjorde tidligere. Så Basel var god med kul for våre del i dag. Så vi fikk jo et par sjanser her i andre omgang også. Det var fine overganger. Ja, absolutt. Så vi klarte å ta vare på kul og spille oss oppover, så det var bra. Og så skryter vi av kapteinen som står frem som en bauta i perioder og virker som han er akkurat der han skal før sesongstart. Jakob er en føttekaptein, og han leder skuta og gjorde det også i denne kampen her, så det blir bra. Men nå tror jeg du må gå og løpe ut, Jakob, så får vi ta en prat litt senere i oppholdet. Vi får gjøre det.